Greit, det tok 2 år i stedet for 1 år før det kom en ny quizbok med meg og Zelda. Zelda og meg. Men til gjengjeld så har prisen blitt halvert i mellomtiden, og det fikk ikke vi beskjed om, så vi har lagd nøyaktig like mange og like gode spørsmål som sist.